President. Ungdoms-OL 2016 en gladsak. Og det hyggelig å konstatere at alle partier stiller opp i forhold til regjeringsforslag om å stille de nødvendige garantier og gi nødvendige tilsagn og midler, slik at Norges idrettsforbund, Norges olympiske og paralympiske komité skal kunne ta på seg dette arrangementet. Norge eneste søker, og det betyr at når vi vel får vedtatt å stille garanti og gi tilskudd i dag, så betyr det for alle praktiske formål at Norge får dette arrangementet. Og dette et viktig arrangement som vil bidra til å styrke interessen for idrett blant ungdom. Og det en særlig motivasjon at dette arrangementet vil løfte frem også kulturelle verdier og verdirelatert aktivitet, blant annet i regi av Norges Humanistiske Institutt, Nansenskolen. Den olympiske bevegelse jo bygget også på viktige, grunnleggende verdier knyttet til fred, deltagelse og menneskerettigheter. Det forhold som vi bør være stolte av, at vi i sterkere grad skal bringe inn i de olympiske arrangementene enn det vi kanskje har sett fra mange steder så langt. Ungdoms-OL passer også godt inn i planen om å utvikle Lillehammer-regionen til en fin vintersportsdestinasjon, og planene for olympisk arv, såkalt Olympic Legacy, vil kunne bidra til å bygge idrettsrelatert kompetanse og betydning for hele landet. Selv om det selvsagt først og fremst skal tas arrangementsmessig hensyn i planleggingen og gjennomføringen av ungdomslekene, det vel verdt å merke seg at IOC også har et idrettslig etterbruksperspektiv over sin deltagelse. Og den jo i dette arrangementet ikke ubetydelig. IOC går i tillegg til å gi lekene med alle rettigheter og muligheter også inn med betydelige økonomiske midler. Denne holdningen bør åpne for gode prosesser, også med tanke på å holde etterbruken høyt gjennom planlegging og gjennomføringsfase. Og I denne sammenheng kommer vi til et punkt der det litt forskjellig tilnærming mellom opposisjonen og regjeringspartiene. Opposisjonen hadde gjerne sett et litt annet grep enn det regjeringen har lagt opp til når det gjelder spørsmålet om å kontrollere arrangementet I forhold til de garantier som blir gitt, og det knytter seg til spørsmålet om eierskap. Fra Høyres side tar vi til etterretning at regjeringen med henvisning til garantien ønsker kontroll gjennom eierskap. Vi mener selvsagt også at det nødvendig å ha god kontroll I forhold til bruk av statens midler, men vi mener at dette kan og bør gjøres på mer operative måter enn det å eie. Det vil være fullt mulig å ivareta kontrollen gjennom fastsatte kontrollrutiner, regelmessig rapportering og om nødvendig sette inn en kontrollfunksjon I organisasjonen som skal etableres. Høyre mener de deltagende aktørene, Norges idrettsforbund, de aktuelle kommunene osv., burde ha et dominerende eierskap og dermed kontroll på bruken av bufferen som eventuelt måtte bli igjen. Dette underbygger idrettens autonome stilling, det skaper insentiver for gode kostnadsbesparende grep, og det gir motivasjon for å legge til rette for de best mulige grep med tanke på etterbruk. Høyre tar flertallets holdning til dette til etterretning, men vil selvsagt ut ifra den modellen som nå velges, nøye følge med på hvordan regjeringen velger å håndtere dette eierskapet, og hvilken vilje og hvilke initiativ regjeringen vil komme med, altså Kulturdepartementet da, vil komme med I forhold til å følge opp både arrangementet som sådan, og de etterbruksmuligheter og perspektiver som både proposisjonen og søkeren om dette arrangementet beskriver. Men først og fremst, president, dette en gladsak som vi står sammen om, og vi tror vi kan slutte oss til hverandre og ønske lykke til med et fantastisk spennende og løfterikt prosjekt.